tar vel babyen, og så tar de det vannet over hodet og sier et eller annet. Sier Faderen, Sønnen og Helligåndens navn. Så tar de vann over barnet, og så er det døpt, og så tegner det hellige kors. Du kommer da inn i det norske kirkesamfunnet, og du får gifte deg, og du får bli konfirmert. Altså. At når vi døper, så blir vi jo liksom kristne på en måte. Så hvis du ikke er døpt, så kan du ikke bli konfirmert. Du får et navn, og det skal bli på en måte sånn, jeg vet ikke hva det heter, men sånn, på en måte svar fra Gud på en måte at det det skal være sånn. Det er ikke noe med å liksom høre til Gud, jeg er ikke sikker. Kanskje fordi de vil at de skal være kristne, så når vi konfirmerer oss, så får vi velge selv.